jeg skulle bedt departementet hjelpe meg å vurdere om eierskapet hans kunne gjøre meg inhabil i noen saker. Hadde jeg kjent til omfanget av hans aktivitet, hadde jeg bedt han holde seg unna handel med aksjer. Jeg beklager de feilene som jeg har gjort. Jeg ønsker ryddighet og full åpenhet om denne saken, og jeg har gjort all informasjon om saken tilgjengelig, inkludert en fullstendig liste med min manns aksjehandel, siden jeg tiltrådte oktober. Bare pusse tennene. Nei, pusse nesa.